Musikkens univers. Den russiske popgruppen Slip Glowata klatrer til topps etter at en nytt medlem ble med I gruppen, nemlig popstjernen Justin Bieber. Jeg føler at Slip Glowata akkurat har den biten jeg leter etter. Den slår virkelig an, sier Bieber I et intervju. Og nå skal vi spille litt av den topplåten deres, Nå vi god. Det mystiske offeret funnet klokken 23 I går kveld. Vi har fått identifisert offeret til å være den polske Astrid Ilewski, som var en veldig stor Slip Glowata-fan. Hittil har vi ikke funnet noe spesielt interessant eller spennende om drapet, men nå skal vi ha et intervju med en lokal arbeidermann, nemlig Astrid Ilewski. Astrid, har du noe å si om dette forferdelige drapet? Jeg plutselig, jeg ikke forstår, men min bror. Din bror? Eller Vanni. Ja, jeg hørte, du beklager veldig om din bror. Har du noe mer informasjon å tilby om denne saken? Nei, ja. Ok, uansett. Som sagt har vi ikke noe mer å si om dette drapet. Det en veldig stor tragedie, men det ikke noe vi kan gjøre med det. Vi har fått den største politieskorten til å jobbe så fort de kan på dette drapet. Og mer enn det har vi ikke å si. Tusen takk for oss. Jeg aner ikke hva som har skjedd. Hva da? De sa at jeg syklet, og så plutselig så kommer det en fyr helt ut av intet, og bare angriper fyren bak meg. Hæ? Det var helt sjukt. Ja, han ble drept. Drept? Han drepte ham med kniv. Vi må gjøre noe. Skal jeg ta med utstyret? Han er ute til meg. Han stjal sykkelen min. Bare, kom og møte meg. Du må hjelpe meg. Ja, jeg kommer med utstyret. Ok, greit. Ha det. Thank you.
er dette vi har i rommet. Ja! Flottes. La oss drepe den jævelen. Sikker, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Nei! Nei, nei, nei.